Men Kristine, det beste med jobben min. Hvordan går det med deg? Altså, ingen dager jo like, men jeg føler at jeg hjelper folk. At jeg gjør dagen deres litt bedre, og livene deres litt enklere. Det når jeg får en god relasjon, og merker gleden de får når jeg kommer hjem til dem. Har du fått kaffe? For det liksom så små ting som skal til for å gjøre hverdagen deres bedre. Oh, Tor! Tor, slipp armen min! Tor, det gjør vondt! Du må slippe armen min! Ja, jeg husker jo de situasjonene hvor jeg har vært der når noen har hatt det vanskelig. Og så, ja, så kommer de etterpå og sier tusen takk. Det at mennesker har det bra, det vel det som betyr mest for meg.